Da ønsker vi velkommen til et webinar som er det første av fem webinarer i en serie om mangfold og inkludering. Denne webinarserien er det Oslo kommune som har ønsket, og det er Nasjonalt senter for flerkulturell opplæring, OsloMet, og også Universitetet i Oslo, som er deltakere og som har med sine personer. Og de første tre webinarene, som er to i høst og ett tidlig på nyåret, der er det Marte Blikstad Blas, Monica Melby Lervåg og Thomas Hylland Eriksen som deltar. Og tema på alle disse webinarene er altså mangfold og inkludering, og i dag i lys av overordnet del. De du møter i dag er Marte Blikstad Balas. Hun er professor ved Institutt for lærerutdanning og skoleforskning, og hun vil snakke om verdigrunnlaget i overordnet del, og særlig se altså mangfold og inkludering i lys av denne delen av læreplanverket. I tillegg så har vi med oss to rektorer, det er Mats Tyli og Trond Nilsen. De er henholdsvis på Groruddalen skole og Lofsrud skole. Noen erfaringer med det å arbeide med mangfold og inkludering fra et lederperspektiv. Og så har vi også med en lærer, og det er Binta Victoria Jammer. Hun er lektor i samfunnskunnskap, engelsk og religion, fagkoordinator for samfunnskunnskap, og jobber altså på Kuben videregående skole, hvor hun har hentet sin praksisfortelling fra, og da fra et faglærersperspektiv på disse tematikkene. Det er altså fortellingen vi har her i dag, og det webinaret du vil oppleve, dersom du følger oss de neste 55 minutter. Vi begynner med Marte Blikstad Balas. Hun er som sagt professor ved ILS, og har sett nærmere på hvordan mangfold og inkludering omtales i overordnet del. Og med det så gir jeg ordet til deg, Marte, og det du ønsker å si. Tusen takk. Skal vi se. Ser dere min skjerm nå? Jeg regner med det, hvis ikke så får jeg sikkert beskjed. Hei alle sammen. Jeg skal da ta et litt sånn overordnet perspektiv på verdigrunnlaget i læreplanen i overordnet del, og hva den sier om mangfold og inkludering. Og jeg tenkte jeg skulle starte med å si bittelitt om hva overordnet del er ment å være. For det er jo et dokument som vi i skolen forholder oss til, men det er også ganske mye mer enn det. Vi kan også se på overordnet del som et løfte og en samfunnskontrakt. For det er jo et offentlig dokument som gir noen løfter om hva som skal prege opplæringen, og hva alle barn har krav på å bli møtt med i norsk skole. Og det er også ganske spesielt at vi har et eget dokument på under 20 sider, hvor det konkretiseres hvilke verdier barn og elever da skal bli møtt med når de er på skolen, og hvilke verdier som skal fremmes av skolen. Og bare det at vi har et eget dokument, for det blir skrevet ut såpass eksplisitt som nå, det er ganske bemerkelsesverdig, og det sier også noe om behovet for tydelige verdier i skolen. Og vi har ikke hatt like tydelig verdiformidling før. Og da kommer vi jo inn på hvorfor har det blitt behov for en ny overordnet del. Den forrige tilsvarende dokumentet var jo den generelle del som ble laget i forbindelse med L97. Ganske populært dokument, lang omfattende sak. Men i forbindelse med revisjonen av læreplanene så ble det fort bestemt at vi måtte ha en ny overordnet del. Hvis vi graver litt i arkivene til Kunnskapsdepartementet så kan vi finne en pressemelding hvor det står litt om hvorfor man ville lage en ny overordnet del, og da var det Torbjørn Røe Isaksen som var kunnskapsminister, og han sier følgende. Verdiløft i skolen, og dette ble altså da sendt ut i 2017, og så står det her at han foreslår en ny generell del, så dette var før de fant ut at den skulle hete overordnet del, hvor den skulle beskrive verdiene og grunnsynene som skal gjennomsyre alt som skjer i skolen. Og så sier han, vi trenger alle et kompass å styre etter, verdiene skal hjelpe oss å lære, leve og arbeide sammen i en kompleks verden. Og så kommer det som er grunnen til at jeg viser dere denne i dag.
Jeg sier litt først her om at det handler om formålsparagrafen og fremme demokrati og likestilling og vitenskapelig tenkemåte. Men så kommer det jeg synes er spennende, og det er at verdiene i overordnet del blir sammenlignet med noen andre verdier. Han skriver i dette lille sitatet nederst her, i en tid hvor ekstremisme truer, er det viktigere enn noensinne å fremme demokratiet. Når vi er omgitt av falske nyheter og alternative fakta, er det særlig viktig at elevene lærer seg å tenke kritisk. Vi trenger en overordnet del som kan støtte lærerne i det viktige arbeidet de gjør hver eneste dag, sier Røe Isaksen. Og det jeg synes er spennende med dette er at her ser vi ikke bare at man vil beskrive hvilke verdier gjelder universelt, men hvilke verdier gjelder i Norge i dag, hvilke verdier vil vi ha her, og disse verdiene blir satt opp mot andre verdier. Og jeg tolker det dit hen også, at den verdiformidlingen skolen må gjøre, den må være ekstremt tydelig hvis verdiene våre i den norske skolen skal fremstå som alternative verdier for de som eventuelt møter andre verdier, andre steder. Det synes jeg er et ganske viktig perspektiv. En annen ting som jeg synes er veldig viktig når det gjelder overordnet del, og egentlig alt som står der, men kanskje spesielt dette med mangfold og inkludering, det er jo at det står i både pressemeldingen og andre steder at overordnet del skal prege skolens praksis. Og jeg synes det er viktig å spørre, hva må vi gjøre for at det faktisk skal skje? Fordi her kan vi jo tenke oss at dette er en lærer som sitter og planlegger undervisning. Og hvis det er en ting vi vet om den gamle generelle del, så er det at den ikke lå foran lærerne på bordet når de skulle planlegge undervisningen sin. Den ble kanskje tatt frem i forbindelse med skolestart, juleavslutninger, litt mer sånne overordnede ting. Men den preget ikke opplæringen time for time. Så ambisjonen har endret seg. Det som er det politiske ønsket nå, er jo at disse verdiene skal være med hver eneste dag, som det stod i pressemeldingen. Og da må man jo spørre seg, hva skal til for at det faktisk skal skje? Og det handler om strukturer på skolene, som jeg vet at vi kommer inn på senere i dag også. Og det handler om å ha en felles avklaring av hva vi vil med disse verdiene, og felles ansvar for at de hele tiden løftes opp. Og den nye læreplanen vår, den fagfornyede læreplanen, den er jo bygd opp sånn at det skal være en viss sammenheng mellom de ulike delene. Så overordnet del skal på en måte henge sammen med både det som står om faget og den lille bolken i hver eneste fagplan som heter verdier og prinsipper, hvor læreplangruppen har blitt utfordret på hvordan deres fag oppfyller deler av overordnet del. Og kompetansemålene selvfølgelig, noen av de er også verdiformidlende. Men selv om det er gjort en jobb her for å sikre at alt henger sammen med alt, så er det også sånn at dette også kan skje. Altså, vi klipper av den tråden, og så blir vi sittende igjen med kompetansemål og lærebokas tolkning av kompetansemål. Og det, grunnen til at jeg sier at det er et problem her i denne sammenheng, det er at hvis dette skjer på din skole, så kommer ikke ambisjonene i overordnet del til å bli oppfylt på den skolen, uansett hvor gode dere er på enkeltkompetansemål. Fordi overordnet del er noe mer enn summen av kompetansemålene, så noen må passe på at også overordnet del blir med videre inn i alt arbeid på skolen. Så er det en annen utfordring, og det handler om hvor godt kjent er det som står i overordnet del, hvordan har man jobbet med det, og jeg hevder her at det varierer nok veldig, og man kan spørre seg i hvor stor grad er det opp til hver enkelt lærer hvilke verdier som skal gjelde i klasserommet. For tidligere har det med verdier vært relativt privatisert. Det betyr at hvis jeg har noen verdier jeg synes er kjempeviktige i mine timer, så kan jeg fokusere mer på de. Og sånn er det fortsatt at jeg kan det. Men nå har vi i tillegg noen verdier som er veldig eksplisitt beskrevet. Jeg tror nok for de fleste norske lærere som på en måte jobber i skolen og som ser på de dokumentene, så vil det ikke være veldig overraskende verdier eller verdier som bryter veldig med det de mener selv. Men utfordringen er jo litt at man må passe på at skolen sammen jobber mot de samme verdiene i mye større grad enn før. Og da kan man jo også spørre hvor går grensen mellom lærernes personlige verdier og skolens verdier. Og det tror jeg det er viktig å diskutere på skolene. Her er jo det hele verdigrunnlaget, og det jeg skal snakke om mest i dag, det er da del 1.1 og 1.2, menneskeverd og identitet og kulturelt mangfold. Hva sier overordnet del om mangfold og inkludering?
Det er både lett å finne ting som handler om det, men det er også litt vanskelig, fordi den er ikke sånn kjempekonkret på hva som ikke handler, altså hva som ikke er direkte relatert. Det jeg mener med det er at nesten alt som står i overordnet del kan knyttes også til denne tematikken, og er relevant for denne tematikken. Så når jeg fremhever noen ting nå, så betyr det ikke at andre deler ikke er relatert, men det betyr at jeg har plukket ut noen ting som kanskje er ekstra åpenbare valg. Og det første er kanskje det mest åpenbare av alt, menneskeverd. Og der står det jo at formålsparagrafen bygger på menneskeverdets ukrenkelighet, og at alle mennesker er like mye verdt, uavhengig av hva som ellers skiller oss. Og der kan det være viktig å også spørre elevene om de er enige i det, at alle er like mye verdt i norsk skole. Og et sånt spørsmål pleier i de skolene jeg har vært, hvor dette spørsmålet har blitt stilt både til elever og lærer, og generere noen diskusjoner om karakterer, for eksempel. Er det sånn at skolen, ved å si at noen har fått 3, og noen har fått 2, for eksempel, og noen har fått 6, at det sender et signal også om at elevene i et gitt fag ikke er like mye verdt, for eksempel. Så til og med den store verdien menneskeverd kan være utfordrende å få til på skolene, og fortjener mye mer oppmerksomhet enn det det har. Ja, og det står jo flere fine ting her som er viktige. Det ene er jo at elevene skal gis likeverdige muligheter, slik at de kan ta selvstendige valg. Da må de også få lov til å ta valg, så medvirkning er også veldig viktig her. Og det står svart på hvitt, ulikheter anerkjennes og verdsetter, at vi er helt avhengig av det. Det er jo kjempeviktig. Det står også en verdi som har blitt debattert en del, som jeg synes er veldig viktig å understreke, og det er om likeverd og likestilling, så står det at det er verdier som har kjempet fram gjennom historien, og som fortsatt må ivaretas og forsterkes. Og der tror jeg vi har en ganske lang vei å gå, fordi for det første så handler ikke likeverd og likestilling bare om kjønnsforskjeller, som mange kan tenke seg. Og det er også sånn at dette med at de fortsatt må ivaretas og forsterkes er en vesentlig del av dette. Så det er noe annet å fortelle alle elevene at her har alle like rettigheter. Det er noe ganske annet enn å levere på at de faktisk har det. Og at de selv også må ivareta og forsterke dette likeverdet og denne likestillingen. Og så det er en mye mer aktiv formulering enn vi har hatt noen gang tidligere på akkurat dette temaet. Skal vi se. Ja, og så er det jo en paragraf som, eller et parti som har blitt mye diskutert opp mot blant annet paragraf 9a, hvor det står her da, elevene skal selv bidra til å ivareta menneskeverdet og reflektere over hvordan de kan forhindre at det krenkes. Og for å sette det litt på spissen, så har vi tidligere i norsk skole vært opptatt av å formidle at du skal ikke krenke andre, men nå sier vi også at du skal selv reflektere over hva du gjør for å forhindre andres krenking av en tredjepart. Og det er også, her har man også skrudd det litt til og oppgradert litt ambisjonen på hva det er vi vil at elevene skal gjøre. Og dette må læres et sted, hvordan man kan forhindre at andres menneskeverd krenkes, og hvilke refleksjoner man kan ha knyttet til det. Og der vil jeg også si som en pedagogisk tips at det er viktig at man ikke bare lager etiske dilemmaer som elevene kan diskutere, og si liksom, hva ville du gjort i denne situasjonen, men at man også tar tak i mer jordnære, konkrete situasjoner som er klasseromsnære, fordi det er veldig lett og overvurdere hva man selv vil gjort i tydelige etiske dilemmaer, for eksempel. Så her er det også en lang vei å gå på mange skoler. Ja, og så står det ganske mye om felles referanserammer, at det er kjempeviktig, og det er jo litt av poenget med hele overordnet del, at vi skal ha felles referanser også på verdiene. Og det står også, det er helt uten diskusjon, så står det nederst her, et godt samfunn er tuftet på et inkluderende og mangfoldig fellesskap, så mangfold skal verdsettes, og dette er det også tverrpolitisk enighet om, og det er derfor det er en gyldig samfunnskontrakt også. Det står en formulering til som jeg er litt
bekymret for status på, og det er alle elever skal få erfare at det å kunne flere språk er en ressurs i skolen og i samfunnet. Det vi vet om det per nå, kan jo si, det er jo veldig forskeraktig, men jeg kan si at vi vet alt for lite om hvordan det står til, men det lille vi vet, det antyder at det ikke er sånn i dag, dersom språkene du kan i tillegg til norsk er lavstatusspråk i det norske samfunnet. Så en elev som kan polsk eller ulike språk som er knyttet til en innvandreridentitet, for eksempel, de vil få en helt annen anerkjennelse for det enn elever som er flytende i engelsk eller italiensk eller spansk, for eksempel. Så det vil ha noe å si for hvor stor grad av anerkjennelse eleven får, hvilket språk det er. Og det er da altså stikk i strid med det som står i læreplanen, hvor det står at det vi trenger er flerspråklighet. Vi vet også at elever som har dårligere norskkunnskaper, de får ikke like mye utdeling for at de er fremmedspråklige som de som er veldig gode i norsk og til kan et annet språk. Og det er, her er det meningen at flerspråklighet i seg selv skal verdsettes og anerkjennes. Og det de loves her, hvis vi tenker på dette som et løfte, det er jo at de skal erfare at det er en ressurs. Ikke at de skal få beskjed om det, men at de skal få erfaringer med at det er sant. Så vi lover ganske mye til elevene i overordnet del. Det er bra. Det står også en del om demokrati og medvirkning, og der har jeg ikke tenkt å gå veldig dypt inn i hva som står, men jeg vil bare minne om at alt som står om demokrati og medvirkning er også kjempeviktig hvis vi er opptatt av inkludering og mangfold, fordi vi vil at demokratiet vårt skal fungere, og da må alle delta. Og vi vet allerede i dag at ved valg, for eksempel, så er det ikke sånn at alle deltar likt. Vi har utfordringer med utvalgte grupper som ikke deltar i samme grad som andre. Ja, det må vi forhindre. Så den aller viktigste jobben, ifølge denne pressemeldingen fra Kunnskapsdepartementet, det var jo å prøve da å ta disse verdiene helt inn i klasserommet, og det er det vi skal snakke om i resten av innleggen i dag. At vi må prøve å gjøre skolens verdigrunnlag aktuelt i alle fag og alle timer, og at vi klarer å på en måte oppfylle samfunnsmandatet ved å gjøre det. Og det jeg blir litt redd for noen ganger, så det er den siste sliden min, det er den her, at vi må ha en plan i skolen, og da må vi ha klart for oss at aktiv verdiformidling, det oppstår ikke av seg selv. Vi kan ikke regne med at dette bare skjer, vi må jobbe aktivt for det, det krever mye av skoleledelsen. Vi må formidle verdiene tydelig og konsekvent, og så er det enorm forskjell på å planlegge for å skape inkluderende sosiale fellesskap på skolen over tid gjennom forebyggende arbeid versus å håndtere enkeltkonflikter. Så hvis jeg skal si det veldig tabloid, så vil jeg si at jobben er ikke å rydde opp når det går galt og når verdier har blitt brutt, men det er å fremme verdiene som beskrives hver eneste time. Og det handler jo litt om dette med å kanskje i stedet for ordtaket ikke se skogen for bare trær, at vi kanskje må passe på at vi ikke bare ser alle kompetansemålene, men at vi ser hele overordnet del. Den heter overordnet fordi den er det viktigste av alt. Tusen takk. Og tusen takk til deg, Marte, for den gode innledningen. Det er jo flere ting vi skal komme inn på senere her, blant annet også dette med demokrati. Vi skal videre til skoleleder-leddet. Det er jo skoleeier Oslo kommune som har ønsket dette webinaret om mangfold og inkludering. Og det er på sin plass også å takke Astrid Teig for et veldig godt samarbeid med å planlegge disse webinarene. Hun er ikke en av foredragsholderne her i dag, men hun har vært viktig fra Oslo kommunes side i den planleggingen vi har. Så synes vi også at det kan være ok å høre fra dere. Vi har hatt godt over 100 stykker som har fulgt oss hele veien fra vi startet til nå. Og det ligger altså en mulighet i chatfeltet til å komme med innspill. Det er også en slags Q&A-funksjon hvor vi også kan svare dere ut på en direkte melding. Hvis det er noe dere spør om som du tror at vi kan svare på, vi som da holder innlegg. Og vi regner med at vi har igjen en liten tidspunkt på slutten, hvor vi skal ha tid til sånne type spørsmål, hvor vi kan løfte de opp, og alle foredragsholderne er altså med oss hele veien, slik at det kan være en av de kanskje som kan svare direkte på det du måtte lure på. Men nå til to rektorer.
en på Groruddalen skole og en på Lofsrud skole. Det er Mats Tyrli og Trond Nilsen. Og det har seg slik at de to innledet et samarbeid da de som skoleledere startet opp på Granstangen ungdomsskole i Furuset i 2015. Tankegodset de jobbet ut fra den gang, som i stor grad handlet om å undersøke og utnytte skolens forutsetninger og vilkår for å arbeide med mangfold og inkludering. Ja, det har de fortsatt med og videreutviklet gjennom de siste 5-6 årene. Da altså som rektorer på hver sin skole, nemlig Groruddalen skole og Lofsrud skole. Og derfor har de bestemt seg for å holde et innlegg sammen, hvor de presenterer litt av grunnsteinene for hvordan de jobber med å skape strukturer og gode rammer for å jobbe med mangfold og inkludering. Og med det så gir jeg ordet til dere, Mats og Trond. Vær så god. Takk for det. Takk for det. Vi skal ha et lite innlegg. Vi er glade for å kunne bidra her. Vi starter med å si at vi er både optimistiske og stadig nysgjerrig med tanke på LK20 og hva det kan bety for norsk skole over tid. Vi tror den er et steg i riktig retning, og overordnet del løfter et verdigrunnlag som vi mener er vesentlig for å skape en skole for alle. Innledningsvis så tenker vi at det kan være hensiktsmessig å nevne rapporten En skole for vår tid, der Sølvi Lillejord er en bidragsyter. Det er spennende lesing, og vi opplever at den setter fokus på en del viktige perspektiver, ved blant annet skolelederrollen i sammenheng med tema for i dag, mangfold og inkludering. Rapporten omtaler det doble oppdraget. Og i diskusjonen om hva som kommer først, så mener vi at læring skjer best dersom elever opplever seg sett og hørt og ønsket. At skolen har kapasitet til å møtekomme grunnleggende menneskelige behov, det ligger til grunn for å få til læring. Du er mutet, Trond. Ja. Elever og foresatte med språklig barriere må oppleve skolen som en åpen og hjelpsom arena. Ikke bare er det positivt seg selv, men det er også vår plikt. Og det er jo skolen som har tilgang på både elever 7 timer i døgnet, pluss foreldre på en helt unik måte. Og derfor så er det skolen som har best forutsetninger for å kunne levere på dette feltet. Vi mener jo at et bra sted å starte, det er at skolen etablerer en tydelig visjon. En visjon, eller et slagord, eller motto, om du vil det, som sier klart og tydelig at vi vil se deg som den du er, og vi vil hjelpe deg dit du vil. Og vi har jo utviklet noen forholdsvis enkle, men allikevel ganske omfattende visjoner som over tid. Vi bryr oss, vi bygger karakter, vi vinner hjerter, trygge barn, klare for læring. Og for at det skal være troverdig, så må vi handle deretter. Og vi har vært ekstremt opptatt av det å bygge skolekultur. Og disse visjonene, eller sloganene, eller hva du kaller det, det har vi prøvd å etterleve i alle situasjoner. Hvis felles for vi bryr oss, vi bygger karakterer, og vi vinner hjerte og trygge barn og klar for læring, er jo at forutsetninger for gode læringsresultater er et godt læringsmiljø, og at dette går hånd i hånd. Og når vi skal bygge skolekultur, så må vi snakke til oss selv. Altså, vinner vi hjerte nå? Da tenker vi på, er det greit å utvise elever? Står vi og kjefter på elever? Hvordan behandler vi elever i ulike situasjoner med det i ryggmagen at vi skal vinne hjertet, vi skal være rollemodeller. Og det tror vi at for å bygge den kulturen så må du på en måte hele tiden ha tanker rundt alle situasjoner der du møter både elever og ikke minst hvordan vi også oss voksne samarbeider og samhandler, og det kommer vi litt tilbake til. Fordi det er viktig at alle skolens ressurser må innrettes til å underbygge visjonen kontinuerlig.
For det er jo i klasserommet det viktigste skjer. Og vi mener jo at solid fagkunnskap, det går sjeldent ut på dato. Og derfor så ligger Inger Bergkastes modell om robuste klasserom fortsatt til grunn for å skape, for å ta det verdigrunnlaget, den visjonen, og også ha den fremme i hodet hele tida og også inne i klasserommet. Ja, og det handler jo om at skal du klare dette her, så er det som ble tidligere nevnt at en må skape strukturer og systemer. Og en av de viktigste arenaene en kan gjøre det på, det er jo hvordan en bruker den tida en har sammen. Vi har på de skolene vi har vært rektor for, vært opptatt av at fellestid for lærerne blant annet skal ligge før elevene kommer på skolen. Nå har vi ungdomstrinn, ergo så kan elevene begynne litt senere. Det viser forskning også er bra for ungdommen. Men ikke minst så kan de bruke den fellestida som da vi har på mandager fra 8.15 til 9 på morgenen, til konstruktivt, hvor lærerne er uthvilte, og hvor en også har veldig tydelig agenda. Vi har tro på at den planen som vi legger opp på lærerne, og klarer å strukturere også arbeidstida til lærerne, i en veldig hektisk hverdag er viktig. Det betyr også at vi legger inn kontaktlærertid, hvor, som er timeplan Vesta, vi legger inn elevsamtaletid, og vi legger inn annen tid til samarbeid, slik at vi hjelper lærerne å strukturere hverdagen sin. Det er også viktig for oss at kontaktlærerne ikke har for mange elever. Så vi har gjort det sånn at vi har to kontaktlærere per klasse, slik at ingen kontaktlærere har mer enn 15 elever. Det gjør at det er mulig for kontaktlærerne å ha hyppige samtaler med elevene og vite hvordan de har det, og også selvfølgelig vite hvordan de ligger an faglig på en bedre måte. I tillegg så har vi parallellegging av basisfag. Det betyr at vi setter krav til at det skal være en årsplan per fag, per trinn. Det fordrer at lærerne må samarbeide. Vi setter inn kanskje tre lærere på to klasser i norsk. Det gjør at de må samhandle om både innhold, hvordan de tenker vurdering, og i det hele tatt hjelper til at samarbeidskulturen blir bra da. Og så har vi tanker om samarbeid hjem-skole. Vi må ha raske tilbakemeldinger. Og så er vi i den sammenhengen så er vi veldig opptatt av å prøve å snu på hodet det som skolen ofte har vært god til, nemlig å gi beskjed når noe går galt. Så på alle skolene som vi har hatt, så har vi vært opptatt av at foreldrene skal få vite hvor mye bra barna deres gjør. Og da sender vi strukturert, systematisk ut positiv SMS. Alle lærere skal sende inn så og så mange i løpet av en uke, og lærerne må helt tatt De må snu måten å tenke på, fordi de må lete etter hva elevene klarer, og ikke det elevene nødvendigvis ikke klarer. Dette er med på å bygge relasjoner både til hjemmene, pluss at eleven selvfølgelig blir glad når mamma og pappa får vite det de gjør bra på skolen. Og så er vi opptatt av en hilsekultur, det vil ofte snakke om forebygging. Og det du kan forebygge mye på, det er å møte elevene både når de kommer til skolen om morgenen, stå ute, hilse på hver enkelt elev, lærere som står i klasserommet og hilser på hver enkelt elev inn. Totaliteten i det gjør at du får i hvert fall sett alle i øynene to ganger før de går inn i klasserommet. Og når du har stått sånn en stund og hilst på elever, så vil du faktisk også se når elever ikke har det så bra. Og da har du mulighet til å trekke dem til side og snakke til dem. Det er i samarbeid med mye elevsamtaler, som kanskje er det beste og viktigste verktøyet vi har, gjør at vi kan gi elevene en god oppfølging og gi dem viktigheten av å bli sett. Og så når man ser, og ser godt og nøye, så kan man oppleve til dels store utfordringer som man står i. Og det har jo blitt mer vanlig med tida og få flere fagfolk inn i skolen, blant annet miljøarbeidere og miljøterapeuter. Og vi mener jo at med den begrensa tida og de mange oppgavene som lærere og assistenter og skoleledere i skolen har, så er det et positivt tilskudd.
Men det er kjempeviktig at det er en viktig arbeidsinstruks, og at den beveger seg måte mellom systematisk forebygging på den ene siden og en forlengelse av kontaktlærerens arbeid i den andre. Dette her må henge sammen som en rød tråd, og det må oppleves som en del av skolens samlede innsats, at disse tingene henger sammen. Så det mener vi er veldig viktig i den funksjonen. Og så har vi også med et begrep, dette med mestringsskapende undervisningskultur og mestringsskapende vurdering. Og det er jo noe med den kompetanseutviklings, det som skjer med rundt kompetanseutvikling i skolen, at man opplever det at undervisningen, det med tilpasset opplæring, at det ikke er noe som læreren må stå i alene, men at det er et gjennomgående systematisk tema gjennom fellestid blant annet, sånn at man kan jobbe med begrepet tilpasset opplæring og hva det faktisk innebærer, metodikk og dele erfaringer i fellesskap, sånn at vi treffer bedre oftere på undervisningen. Og i den komponenten så er vurdering ekstremt viktig, fordi vurdering kan ha en særs positiv effekt hvis man oppnår et godt resultat, men det kan også ha en veldig negativ effekt hvis man ikke får det resultatet som man ønsker seg i vurderingssituasjonen, hvis det er en mer tradisjonell vurderingssituasjon. Og det er utrolig viktig at skolen hele tiden tenker og snakker om vurderingssituasjoner, og om de er med på å fremme optimisme og mestringstro hos elevene, eller om de kan forsterke negative opplevelser av elevens selvbilde. Det er helt sentralt, tenker vi. Og så er det selvfølgelig det som går på en synlig skoleledelse. Det er viktig å være der det skjer. Det er viktig å gjøre dette i fellesskap. Det er viktig å bygge et sterkt kollektiv der skolelederne bidrar og er synlige og er ute i læringsmiljøene. Ja, og da kan vi jo si at blant annet så er jo vi også opptatt av at vi ønsker jo at lærerne skal ha maks 15 elever. For vi mener at lærerne som har oppi 30 elever klarer systematisk å følge opp elevene sine på like god måte. Og det samme gjelder jo også for oss i ledelsen. Vi ønsker at ingen ledere skal ha noe særlig mer enn 15 lærere eller ansatte å følge opp. Fordi at den skal være, når vi forventer at lærerne skal være tett på eleverne, så må vi være rollemodeller og være tett på de ansatte. Og vi er opptatt av å være synlige, som sagt, og det handler om at for å skape legitimitet i ansatteflokken, så må vi være sammen med lærerne. Vi må kunne kjenne på trøkket i det de står i, og vi må ha førstehåndskunnskap i både det som skjer ute i skolegården, men også det som skjer i klasserommet. Og vi liker å si det at et sted hvor sykehusdirektøren faktisk har blitt omtalt positivt av sine ansatte, det så vi et innslag på NRK her for noen år tilbake, og det var den sykehusdirektøren som tok med seg sparkesykkelen og sparket rundt på sykehuset og snakket med pasienter og sykepleier og leger og stå hva de så i. Han var den som lykkes best, og det tror vi på. Og det er kanskje en av grunnene til at vi også sitter her med gul vest. Det er fordi at vi må være ute, vi må være sammen med ansatte og elever i det som skjer for å kunne ta best mulige beslutninger. Og dette er jo selvfølgelig et svært, det er jo et stort felt, ikke sant? Og det er mange nyanser av det vi har snakket om her i dag, men vi har forsøkt å trekke ut noe av hovedessensen med det vi arbeider med og det vi mener. Så da gjenstår det egentlig bare å takke for oss. Da gjenstår det fra min side selvfølgelig å takke dere, Mats og Trond. Veldig fint å komme rett inn i hverdagen deres og se hvordan dette ble organisert. Og hvis du har sittet og notert noen stikkord nå, så har du frem til nå i dette webinaret, som altså Oslo kommune gjør i samarbeid med Universitetet i Oslo og OsloMet og NAFO, så bør du ha følgende stikkord på blokka. For det første har du hørt Marte Blykstad Belaz snakke om overordnet del og hvordan det tar opp mangfold og inkludering, og hun var særlig opptatt av
at mange av temaene har skrudd opp forventningene til hva lærerne skal gjøre, og at vi skal ta med oss overordnet delene og prinsippene og verdiene i den helt inn i klasserommet. Og deretter så har altså Mats og Trond fra hver sine skoler fortalt om fellesskapet, og hvordan de systematisk over tid har skapt en samarbeidskultur for elevens læring. Og da står det egentlig bare igjen å høre lærerens versjon, altså når du lager et undervisningsopplegg. Hvordan kan da mangfold og inkludering arbeides med? Og for det perspektivet så skal vi til Kuben videregående skole. Der jobber du, Binta Victoria Jammen. Og du har skrevet en masteroppgave om mangfoldskompetanse i skolen, og du vil presentere et konkret eksempel på hvordan dere på Kuben har forsøkt å skape undervisning for å fremme mangfold og inkludering. Og dere har jobbet med dette prosjektet sammen i hele samfunnsfagseksjonen på din skole. Og da gir jeg ordet til deg, samtidig som jeg minner alle dere godt over 100 som følger dette webinaret, at det er mulighet for å stille spørsmål. Vi skal plukke disse opp på slutten og ha med alle foredragsholderne til å eventuelt kunne svare ut det dere måtte lure på. Og med det så gir jeg ordet til deg, Binta. Vær så god. Takk. Skal vi se her da. Sånn. Da håper jeg at dere ser skjermen min. Takk for den introduksjonen. Jeg skal da komme med en praksisfortelling fra faglæreren sitt perspektiv. Og det jeg har valgt å ta med er et konkret undervisningsopplegg og egentlig et fordypningsprosjekt som jeg jobbet med på Kuben videregående skole, vært felles for alle samfunnskunnskapselevene. Det vil si både VG1 på studieforberedende og yrkesfag. Og her ser dere faktisk et bilde fra oppstarten på vårt forrige prosjekt som da er felles. Og så håper jeg at dere ved å lytte kan både bli inspirert og kanskje kunne ta med seg noen konkrete måter å jobbe med mangfoldinkludering inn i undervisningen. Og for å si litt kort om prosjektet, så var formålet med prosjektet vårt, og det er noe vi hele tiden egentlig jobber med hvert eneste år, er å bidra til inkludering og fellesskap på skolen, både på tvers av fag og i klasser. I tillegg til at vi ønsker faglig fordypning om tematikken i seg selv. Og noen av rammene, vi har satt av 8 uker til prosjektet hos oss, og så har vi alltid en felles oppstart for alle elevene som deltar, og en felles avslutning. Så tok jeg med et eksempel fra forrige gang vi hadde dette, hvor det avsluttet med en utstilling der elevene presenterte arbeidet de hadde gjort for resten av skolen. Så det sier litt om hvordan vi prøver å inkludere hele skolen, og Kuben er en veldig stor skole. Så er jo spørsmålet, hvilke problemstillinger har vi jobbet med? Jeg har tatt med 3 av de vi har jobbet med det siste. Det ene er hvordan kan vi bidra til å forhindre utenforskap i lokalmiljøet? Hva er konsekvenser og årsaker til utenforskap? Og sist så hadde elevene en oppgave de skulle formulere egne konspirasjonsteorier. Så tanken her er jo at både metodene vi bruker skal bidra til inkludering, men også at vi gjennom faglig innsikt skal kunne bidra til inkludering og mangfold. Da. Så det er på en måte tanken bak tematiske inngangen. Så har jeg spørsmålet, hvordan har vi jobbet med dette? Og da ønsker jeg å vise hvordan vi i planleggingen prøver å inkludere flere deler av både læreplanen og også hva vi ønsker. Så hvis dere ser her, så står på en måte tema utenforskap og tilhørighet. Ok, hva slags type aktiviteter skal vi ha i klasserommet som kan bidra til at elevene får erfare hva det vil si å være en del av en gruppe, og det å stå utenfor en gruppe, for eksempel. Så da har vi skrevet inn hvilke øvelser vi ønsker å bruke til det. Ok, hvilke kjernelementer handler det om, og hvilke kompetansemål handler det om. Så på den måten sitter vi og planlegger økt for økt og periode for periode, og prøver å synliggjøre de ulike delene. Så eksempelvis her da, la oss si dette er en 13-prosjekt, hvor vi opplever og erfarer hva det vil si å være innenfor og utenfor. Så da, tanken da er at elevene faktisk gjør ulike øvelser og erfarer, oi, nå var jeg en del av en gruppe, nå var jeg ikke det. Deretter så forsøker vi å koble på fagbegreper. Neste time ønsker vi å undersøke hvordan oppstår utenforskap på samfunnsnivå, og meningen gjennom undervisningsmetoden vi anvender da, er at vi hele tiden pendler mellom individ, samfunn, øvelseaktivitet og teori, som jeg har kalt det her, da, så det er samfunnsfaget vi skal lære i dette tilfellet. Og så vil jeg også løfte frem at prosjektet også handler om å ta sikte på å skape endring.
Og hos oss har vi forstått hvordan det kan skje gjennom at vi tenker at elevene må ha kunnskap om, i dette tilfellet, da, ekskluderende mekanismer eller marginalisering for eksempel, for at de kan kunne kjenne det igjen. Elevene må ha kunnskap om samfunnsstrukturer og kunnskap om hva som danner individ og identitet. Og så håper vi og tenker da at dette også kan bidra til ønske om endring, og at elevene da skal få oppøvd seg en handlingskompetanse i møte med disse prosessene, og det er derfor vi legger til grunn mange av disse aktivitetene da. Hva gjør jeg hvis jeg opplever at nå ser jeg at noen ikke er inkludert, eller nå kjenner jeg at jeg ikke er inkludert, hva kan jeg gjøre og hva er min rolle? Så det også ligger på en måte til grunn for undervisningsmetoden velger her hos oss. Og jeg har tatt med noen elevsitater som jeg tenkte bare kunne stå her litt grann, mens vi snakker litt om hva er det egentlig vi gjør da? Og her ser vi jo at enkelte elevene sier ok, det er fint å kunne jobbe med noe over tid, og at de spesielt likte godt at vi jobbet sammen, at det er noe felles. Og også dette her med at vi gjør noe, vi leser ikke kun om det, og det også ligger jo på en måte til grunn for planleggingen og hvordan vi skal gjennomføre det, at elevene skal få erfaringer. Og oppsummert så kan vi si det at vi jobber med problemmøtingene knyttet til mangfold og inkludering, altså faktisk i årsplanarbeid, i undervisningen, og dette skal vi lære om, i tillegg til at vi skal oppleve og delta i det, og kunne gjøre ulike aktiviteter, og reflektere over vår egen rolle i hva bidrar til inkludering. Hvilke mekanismer kan skape utenforskap. Og så er det også hva disse faktiske tingene vi gjør på tvers, da. Dette at vi har felles aktiviteter for alle elevene, at vi møtes i ulike stoppunkt, hvor vi viser frem hva vi har gjort, og vi erfarer også på kuben at det å jobbe med noe samtidig på hele skolen i seg selv også bidrar til et fellesskap. Og som sagt også da, dette ønsket om endring både på individ, gruppe og samfunnsnivå står sentralt i vårt arbeid. Ja, jeg tenker egentlig at jeg har brukt tiden min der. Det gikk kanskje litt raskt. Men ja, står 1 minutt igjen på min tid. Og jeg synes du har presentert et veldig godt eksempel, Binta, som jo er rett inn i arbeidet med disse problemstillingene. Og jeg tenker at det er på tide å ha en bitteliten samtale på slutten av dette webinaret, sånn på tvers mellom oss, og da kan du gjerne alle sammen slå på kamera, fordi at alle sammen har kommet med gode bidrag her. Som dere hørte meg si før jeg introduserte Binta, så er det jo en del stikkord som helt åpenbart går igjen, og noen spørsmål har vi også fått i chat. Vi har fått et spørsmål om voksenopplæring, og vi skal komme tilbake til det helt til slutt, men jeg har lyst til å bare høre veldig kort, fordi at Mats og Trond, hvis dere også er med oss her, så kan vi ha et felles bilde på en måte av alle sammen her. Det jeg lurer på når dere jobber på den måten her med å skape strukturer for dette, hva er de største utfordringene dere møter i lærernes fellesskap? For det var en ting Marte var inne på, sant? At det er så åpenbart at profesjonsfellesskapet har dette felles som ansvar, særlig hvis du tenker på overordnet del punkt 3.5 for eksempel. Vil dere si noe om utfordringene dere har møtt med denne tenkningen dere har drevet på med helt siden 2015. Jeg vet ikke, er det du, Mats, eller meg? Nei. Ja, det er jo, jeg kan jo starte, skal vi si. Altså, jeg tenker, en av de tingene som er veldig fine, da, som er ålreit, og som Marte også var litt inne på, er jo det at dette verdigrunnlaget som løftes frem her, det appellerer jo til veldig mange som jobber i skolen. Og det er jo veldig fint, for dette er jo noe vi opplever som viktig, ikke sant? Men det er jo noe med også at du skal ha med deg en foresatt gruppe, du skal ha med deg en elevgruppe, du skal ha med hele ansatt gruppen på å snu litt opp ned på den tradisjonelle tankegangen, og det er krevende å omstrukturere. Og noen ganger så er det jo også det er mange interessenter som har meninger om hva som er viktig, og de må jo vi argumentere
Vi må jo argumentere for det som vi synes er viktig og riktig, og det er jo ikke bare å presse gjennom et sånn type system, ikke sant? For man må ha eierskap til det, man har lyst og vilje til å være med på det, for å få det til å bli bra, og forstå at den kollektive innsatsen som vi greier å gjøre i fellesskap, er det viktige her. Den må være med hele veien. Jeg har lyst til å kommentere litt videre der, fordi jeg opplever at for eksempel det å ha morgenmøter og sette ting i system og ha agenda og sånn, det synes lærerne er kjempefint. Det som ofte er utfordrende er jo det at vi sier jo veldig tydelig at vi skal vinne hjertet til eleverne. Det betyr at konsekvenstenkninger som har vært veldig sånn i skolen, at når du gjør noe dumt så må det skje et eller annet. Og når du skal stå i det når vi sier nei, elevene blir ikke utvist. Hvis vi utviser elever, så havner de på Oslo S. De blir ikke noe bedre når de kommer tilbake etter 3 dager da. Så det å stå i det og si at, vet du hva, elever trenger over tid få tilbakemelding, de trenger samtale, de trenger refleksjon, og for hver samtale du har, så er det ikke sånn at elevene kommer tilbake etter en samtale, og så er de perfekte. De kommer til å gjøre nye feil, og de kommer til å gjøre nye feil. Og det vi prøver å si, og det som er kanskje tøffest å stå i, er det at dette her tar kanskje et år før du begynner å få en skole hvor elever begynner å oppføre seg. Og som regel så begynner de voksne å skrike etter konsekvenser etter 3, 4, 5, 6 måneder, og da må vi bare stå i det. Og det som skjer er at når vi har stått i det, og du først snur, så er det varig. Og det er den store forskjellen mellom å jobbe sånn, og det å jobbe med konsekvenser. Konsekvenser, det er kortsiktig horisont, mens det å vinne hjertet, det å bruke tid på at elevene selv skal endre seg, det er langsiktig horisont, og det funker. Når du først er snudd, så er det akkurat som at du kjenner noe bare faller til bakken på skolen, og så er det ganske godt å jobbe her. Veldig gode poenger, og det der med tid, og at dere nå har åpenbart prøvd det ut på 2 forskjellige skoler, og kan dele erfaring med det, og også dele med oss her i dag. Veldig viktig poeng. Men jeg er samtidig opptatt av hvordan man klarer å skape det samholdet mellom lærerne. Marte var jo inne på at man jo faktisk er ganske mange forskjellige individer som lærere, og så skal man altså prøve å stå i det, som dere sier, veldig lenge, og føle at de foresatte kanskje vil ha en annen oppfatning enn det samlede lærerkollegiet. Hvor tungt er det på en måte å få alle samlet innenfor de samme, håper jeg, rammene av og profesjonsfellesskapet? Altså jeg tenker at det er litt av den strukturen da, som vi sa i forhold til hvordan vi setter opp møtene våre. Vi tror på å møtes ofte, så vi har jo møte hver dag, men kort. Så det varer i 3 kvarter. Det er hver dag. Det er kort og konsist, og det er veldig agendastyrt, slik at vi prøver ikke å springe ut over veldig mye av bytte. Altså at vi snakker fag når det er fag, og snakker andre ting når det er andre ting. Og så er jo dette her i sammenheng også med at vi bygger veldig relasjoner opp mot eleverne når vi hilser på dem. Det setter elevene pris på. De setter pris på elevsamtaler. De setter selvfølgelig også pris på positive sms, som er helt konkrete, og som veldig ofte knytter seg til ting som handler om karakterstyrker. Ikke om at du er flink i fag eller sånn, men at du ulike karakterstyrker. Og det er klart at når du gjør dette her samtidig, så har du en foreldregruppe som plutselig ser at skolen angriper materien på en ny måte, og som igjen gjør, det er første gang jeg hører noe positivt fra skolen, det er veldig, veldig bra. Og så får du med foreldrene på laget når de merker at det er en annen inngangsport da, for å gi tilbakemeldinger. Tusen takk, Trond. Vil du legge til noe, Mats? Ja, som kort, jeg har jo også lyst til å si det at skolen har jo tradisjonelt vært en arena hvor man er en del alene. Man er alene som underviser inne i klasserommet sitt. Man jobber med fagoppleggene ofte alene, og man jobber ikke alltid på skolen. Og jeg vil påpeke det da, og understreke at det også skaper en kultur der man kanskje ikke opplever å være alene om oppdraget lenger, men at man samarbeider. I starten kan nok føles at rammen er litt trang, men etter hvert som dette samarbeidet begynner å gå, så kjenner man veldig på det samholdet, i hvert fall den tilbakemeldingen jeg har fått, og det er en styrke, altså, og det er det mange som opplever, og veldig mange positive effekter av.
Tusen takk. Jeg har lyst til å vende meg til Marte, fordi at du fikk jo lov å innlede, og hadde jo hørt rammene rundt disse praksisfortellingene, men det er jo noe annet når du sitter og følger webinarer og hører historiene, og de sitter der i de gule dressene som de bruker når de har inspeksjon. Og når du da liksom tenker at du har både jobbet med overordnet del og bringer den fram her nå, og så hører du disse historiene, hva tenker du om det arbeidet som blir gjort her? Jeg synes jo dette hørtes veldig lovende ut. Jeg synes det var veldig spennende å høre på både Mats, Trond og Vinta. Og en av de tingene jeg synes er veldig viktig når det gjelder verdiformidlende skole, som dere egentlig alle sammen tar opp, det er at å formidle verdier, det er noe ganske annet enn å formidle et regelsett. Altså det å håndheve regler og det å faktisk formidle verdier, det er to helt ulike ting. Og det synes jeg også er veldig fint med innlegget fra skolelederne her, altså at holdningsendring vil ta ganske lang tid. Og jeg er også veldig enig i det du sa, Trond, om at hvis man er for opptatt av konsekvenspedagogikk, så vil ikke det føre til holdningsendring, for det vil kanskje faktisk føre til det motsatte, altså at de forestillingene ideene eleven har vil bli bekreftet hvis de hele tiden blir sanksjonert negativt, og det er jo det konsekvenser ofte vil være for mange, det er de konsekvensene vi snakker om nå. Så det å på en måte klare å, som du kalte det, vinne hjertet og jobbe langsiktig, det er jo det som er best utgangspunkt for verdiformidlende skole. Og det jeg synes selv er det vanskeligste med disse verdiene når vi jobber med de rundt på skoler, det er jo nettopp det å få det til å bli reelle verdier i praksis, og ikke bare noe vi sier at elevene skal være enige i. For det vil jo gjøre verdiene tilgjengelige for dem, men det vil ikke nødvendigvis adoptere de, og det er jo egentlig det ultimate målet da, med en sånn ambisiøs plan som den vi har. Så jeg synes dette var kjempespennende. Og veldig lovende. Tusen takk, Marte. Jeg har lyst også helt til slutt, før vi tar opp dette spørsmålet som vi også har fått inn i chatten, på slutten av din presentasjon, Marte, så hadde du en slide som heter «Skolen må ha en plan». Og så er da jobben å ikke rydde opp når noe går galt, men å fremme verdiene som beskrives hver eneste time. Jeg har lyst til å gi litt ordet til deg, Binta, fordi at i våre forberedelser til dette webinaret så snakket vi en del om liksom hvor ofte dette med å forstå og også respektere mangfoldet kunne komme opp som en sånn bølge i etterkant. Men hvordan synes du det undervisningsopplegget som dere nå har hatt skaper rom for elevene, at tema kommer opp på bordet, uten at det følges av et problem eller en situasjon som har vært skapt? Kan du si noe om det? Ja, jeg tenker jo at det på mange måter er veldig positivt og egentlig helt nødvendig, fordi samtidig når vi har diskutert det tidligere også, så har jeg også sagt at ja, noen ganger så snakker man bare om mangfold når det har skjedd et eller annet, og det er noen konflikter som skjer, samtidig som vi også i planleggingen av året vet at ok, disse 8 ukene har vi satt at vi jobber med den tematikken, som gjør at vi på en måte får jobbet med det, kan man si, begge deler og begge gangene, men det er veldig annerledes når det handler om at vi skal lære om noe, og vi skal utøve noe sammen og jobbe sammen felles mot et mål. Det er ikke på en måte en reaksjon på atferd. Her er det faktisk undervisning og læringsmål vi skal ha til grunn, som også, mener jeg da, henger veldig godt sammen med overordnet del, og hvilke verdier skolen også skal være, og at de kommer enda tydeligere frem. Samtidig så kunne man jo også sagt at 8 uker, ja, det er bra, men hvordan kan vi få det til å være under alt vi gjør og gjennomsyre hele virksomheten da? Så jeg tenker på en måte er liksom neste ledd, for så vidt, hvis det er et svar. Det er absolutt et svar, og det er absolutt det av høye forventninger til skolen sin, og det synes jeg jo at ditt opplegg, og også det som Mats og Trond har fortalt, er veldig, veldig bra. Vi har fått en utfordring. Underveis så er det noen som har fulgt oss på webinaret, som har vært opptatt av, altså vi har jo en gruppe med voksne i opplæringen, og mange av de tar jo videregående utdanning, fordi kanskje det landet de kommer fra, der har de ikke en opplæring på tilsvarende nivå, og man vil gjerne ha de på en måte gjennom videregående skole her. Hvordan skal man da snakke om de verdiene og prinsippene som ligger i overordnet del? Og blir det noe som er annerledes på en måte der, når man skal tenke opplæring for voksne, både i anfor kompetansemålene, men også dette med mangfold og inkludering generelt? Veldig stor tematikk. 3 minutter åpent for kommentarer fra paneldeltakerne.
Gi et lite tegn. Vær så god, Marte, først. Jeg kan prøve. Jeg synes det er et veldig viktig spørsmål, og det er, altså, det er jo de samme verdiene som skal gjelde for alle, og jeg er egentlig veldig glad for spørsmålet, fordi egentlig, så når vi snakker om den, på en måte, den ordinære opplæringen, så er det ganske stort spenn i alder og modningsnivå og alt der også. For de yngste elevene er 5 år når de begynner på skolen, og det er ganske stor forskjell på å formidle verdier til en 5-åring og en 19-åring med stemmerett. Så, og også da her enda større aldersspenn. Så jeg tror det helt generelt at det viktigste er på en måte å være tydelig på verdiene også her, og det som kan gjøre det vanskelig er jo at voksne kanskje, jeg vet ikke, men kanskje har et mer avklart forhold til de verdiene de har, og at det i noen situasjoner kan være mer tydelig verdikonflikt. Men vi kan jo ikke tvinge, altså det er jo det som er vanskelig med overordnet del også, altså der det faktisk er reell uenighet med hjemmet eller med eleven, så er det alltid kjempevanskelig. Og det har ikke jeg noe quick fix på. Men det er jo en del av oppdraget det også. Vet ikke om noen av dere vil kommentere det, Mats, Trond eller Binta. Vi beveger oss på litt annet område, selv om vi er innenfor det samme rammeverket på en måte som ligger i læreplanverket. Trond? Jeg vet ikke. Jeg vil jo si det samme som Marte. Det handler jo om at vi må presentere de samme. Jeg tror jo at altså vi jobber jo litt sånn med læreren også. Så det blir jo på en måte voksne. Altså det er jo egentlig å gjøre det samme. Det handler om å bli sett, det handler om å snakke og reflektere sammen og holde verdiene høyt, uavhengig av om du er elev eller voksen. Så er det klart, så er jeg jo enig i det at det er lettere å påvirke jo yngre individene er, og så blir det vanskeligere og vanskeligere. Så det er sånn for egen del, hvis jeg skulle ta, jeg synes jo at det jul, rundt jul i 9. når du går fra liksom barn til ungdom, da skjer det noe. Og du bør på en måte ha kommet et stykke på vei før du kommer dit. Så det er klart, er du 19, så blir det enda vanskeligere, og så blir det vel verre og verre og verre, tenker jeg. Tusen takk for det, og tusen takk for dere som har bidratt. Marte Blikstad-Bolas fra Universitetet i Oslo, Mats Tyli, som er rektor ved Groruddalen skole, Trond Nilsen, som er på Lofsrud skole, og Binta Victoria Jammer, som altså er lektor på Kuben videregående skole, og som jobber med undervisningsopplegg om mangfold og inkludering. Vi skal kikke litt på hva vi har i vente, for dette er jo bare det første av 5 webinarer som altså Oslo kommune gjør i samarbeid med Universitetet i Oslo, NAFO og OsloMet. Og det er Universitetet i Oslo som har ansvar for de 3 første, så derfor ser vi allerede nå til neste gang. Og jeg presenterte jo i dag de som har deltatt, og de ser dere jo her igjen. Men det er altså mer i vente. Og ikke minst så har vi stilt opp noen spørsmål. Her er det opp til skoleledere og eventuelt ressursgrupper på hver enkelt skole til å se hvordan de vil formulere de spørsmålene, ta dette videre. Dette som dere ser på nå er i opptak, og dermed så vil det foreligge et klipp på nærmere en time da, som dette er, hvor dere kan for så vidt hente ut det som dere synes er mest interessant, og bruke det som en del av deres arbeid i utviklingstiden. Og vi har stilt opp noen spørsmål, disse vil være tilgjengelige også på Fiksin YouTube-kanal, hvor dette her vil ligge. Og så er det slik at vi er i gang med neste webinar allerede den 15. november. Da er det faktisk etter et sterkt ønske fra Oslo kommune, Thomas Hylland Eriksen, som skal snakke om kompleksitet og hypermangfold. Og det gleder vi oss til, og vi åpner jo dette webinaret først og fremst for alle som jobber i Oslo kommune, men også generelt. Så her gjelder det å bare sikre seg plass med en gang, og for dere som nå følger i chatten på dette webinaret, så får du et lite fortrinn, for der kom jammen meg lenka til det opp. Dere finner også denne lenka inne på sidene hos oss, og ikke minst hvis dere følger Fiks på sosiale medier. 14. februar så vil Monica Melby Lervåg snakke om interkulturell læring og kompetanse for mangfold i klasserommet. Og så overtar altså NAFO med mangfold og inkludering, flerspråklighet som ressurs i fag og bruk av flerspråklige digitale ressurser
Og til slutt så runder altså Thomas Eri fra Oslo Met av denne webinarserien på 5 webinarer med rom for språklig og kulturelt mangfold, og da en praksisnær tilnærming. Så følg altså med, alltid en mandag, alltid klokken 14.30, alltid en time. Mange ulike foredragsholdere, og alltid et opptak liggende rett etter, altså i løpet av tirsdagen på Fixin YouTube-kanal. Og med det så ønsker vi å takke alle som fulgte med her i dag. Og så bare vise dere at allerede nå så har dere mulighet til å melde dere på neste webinar. Tusen takk til alle som hadde innlegg, og tusen takk til alle dere godt over 100 som fulgte oss gjennom hele dagen. Med det sier vi takk for oss.